ett ting att rätt i det som jag vi gör såna video där som man gör tog. Låt mig göra det med en hävda av hjärta. Det är det här kyrkjegods. Romarbrev 16. 16 vers 4 och 5. Kvarje fyra mot liv hava lagt nyer sina egna holsar. Kvarjon ikkje øynans evøyde tøtjer, men òsni allar kyrkjur høytningarna. Kyrkjur i flertal. Allar saunair, allar samkomur, allar kyrkjur. Lugaløys halse kyrkjune som ui huset torra. Og det ta øynast at du sagt under Nye Testamentet, det huskyrkjur, husmøynjøyder, hussamkomur. Og så du, jeg vet ikke hvordan ofte, kanskje 12-16 ferier og et eller annet. Og jeg Nye Testamentet. Kyrkjene og huset torra. De møttes i heima husen, og i gjerningen av apostlene da stendet til at apostlene fører fra huset til hus. Tantedommen åpenlyslige, allmänt og fra huset til hus. Det var her som kristen vær, her fører de. Og kyrkjan og i en steg var, altså en steg til en bøyer, det var alt de frelste i tog bøyene. De så kanskje møttes i praksis i flere husen. Kanskje det blir så nek, at det ikke alle passer inn i et hus, så møttes det flere, men det var alt gav kan annan. Og kunne møtes og være alt sammen. Særst du, det er nekka som øyder den apostolska troarjotan. Det ikke her i testamentet at vi trykker anna høyleia allmenna kyrkjo. Høyleia, legg meg til å øyna høyleia allmenna kyrkjo. Hva kyrkjan? For det første. Til alt de frelsto. Det er ikke et statsstola, statsorgan under drottningen til staten. Det kom fra Konstantin og frametter, og til bare virka til korrupsjon. Det virka bare til en rikvo av navn kristnon, som du nesten ikke kan grøya, og ikke vil det komme til at evangelisk møte kommer synda nei, til så det at det er høver ikke frelst. Det er ikke nekka som øydra nesten frelster til, syndig frelster til her og løy, tors annakvart er Guds baden, eller ikke. Kvart jo baden er dobbelt til kommersjon, eller pressens hånd, eller altarbor, eller neka, eller tun trofasta kyrkjegång, du gjør alt ut liv, gjer til frelstan. Du måst bli frelstur, og det er vi at møta Jesus, høyre evangeliet pratika, kommer synda nei, og sånn at du kapitulerar. Du oppgjever alla sjálvratvise, og du allit verir øyna og aløyna av Jesu Kristi fullgjørda verska krossunum, du kjemur til hansara som en engrande syndare, og hansara blau vaskar bort tunnar synder. Så i Guds lampe, som teker bort synder heimsins, Johannes 8, 29. Han bærer der atlar borstur, ja, men til bæra tei som koma til hansara. Takk honom. Som tar Jesus grødde øyne for tudjes på dalskar, men det kom bare øyne og takka i. Hva hinner, spurte han? At det er det samme. Og det er bare de som egentlig kommer til hans herre og være komme under blåsens kraft og virkan som får nekkan akkav av det. Øtla er rett til det. Han døy for øtla, han døy just for det. Tog kan det bjauast øtlun. Det kan bjauast øynekvarn, det kan boast øtlun at sonur Guds er kommet og er døy, og hever gjørst fullnar, hever gjørst sottar gjer. Er deir fyrir tunna synder, kom og takk imot det. Kom og få avgavan av det, kom og takk imot det. Det er tutt, men det er ikke automatisk tutt. Du må komme og takk imot det, vi gjør noe. En høylav, legg mest til høylav. Allmenn, det er mest til at hun er utan grønser. Hon er ikke sunderbutt. Hon er ikke sunderbutt. Jesu Kristi kyrkja, Jesu Kristi likan er ått. Og det er, hva det er det? Er den avisorganisasjon, men ikke er, kanskje er, ja, kanskje iverordna. Tog at her kan det dømmes ut fra lærerne. Men det er, ut av større til høyla, det samla jeg tali av ödlun endurføddun frelstun og gjør. Det er
hin høylaja allmänna kyrkjan. Legg mest til hun høylav. Hon høylav. Jesu Kristi bror høylav. Til hon Jesu Kristi bror, så hon vasker hans her blaue. Annars vær nicht her. Ja. Halleluja. Halleluja. Og hon vil røysne vaska vi Jesu vi vattnen vi vattenbærnen vi åren som Guds år. Han vaskar okkom vi åren. Tog det vi må være dagliga, vi må være utner bibelläsare og leta året virka. Vaska okkom dagliga. Men den nytestamentliga hotaget, kyrkja, det ein saunaver som kallaver ut, som ætskildur, som har skilt seg på seg ur heimen, som ikke åkaver saman vi heimen, men som fylgjer herranon. 17 Korint 6, fra 14. Vere tid ikkje jamliane, åkager saman vi vantryggvande. Så vi som tryggvande, vi skal ikke åka okken saman vi vantryggvande. Det har vi gjort i kyrkjene. Her alt landet 40% av landen skal øydas for å være, ja, vi drar et kyrkjefolk, og du er all kristen og frelst. Det det bare slett ikke. Iver høver ikke heldur. Og da vet jeg det egentlig. Vi ikke av jævnlige åker som er vantryggvande. Nå er det men det er slett ikke å være. Slett ikke. Det som gengje under åkje sammen vi, det jo frelst tryggvande folk. Altså under åkje sammen vi. Men her har vi andre folk å gjøre. Og almindelig og hampelig vitt det og alt det. Det noe annet. Til hva en fellesskap hever rettvise vi er rettvise. Omgang sånn. Og hva samfunnet hever ljøs for myrskur. Ljøs Guds rydde, myrskur Satans rydde. Det ikke samfunnet. Og hva en samklang hever Kristus ved Belial. Belial Satan. Her ikke samklanger. Her ikke harmonier. Eller hva en part hever han som tror vi er vantryggvande. Ongan. Hva sier det så danta vi bisby om en svarta lythil. Og hva seming hever Guds tempel. Vi skurgodar. Nå kommer det til det hva kyrkjan Hun et andalit hus. Andalit. Hun høylav, tun vasker Jesu blaue, og hun allmenn. Hun gonger tvørst og jøkken murar og vegger og lånt. Vi jo ått i andan, hvis vi jo frelst. Så vi ått, om okkom dama det loj, til noe anna. Om vi skilja det loj, om vi kjenner det loj, så vi det. Til at tid jo tempel, og tempel Guds hus, her som Gud skal bygge. Vi jo det. Kyrkjan, samkomman, tempel hins livande Guds, og en så god har sagt, vil bygge ut heimen og genga ut heimen, og vil være godtøyre, og det skal være folk mot, bygge ut heimen. Han bor i sine falskje. Så lykka mykje hver vi møtast. Vi kunne godt møtst ute av Vujaventje, ute av Vatle. George Whitfield han het? George Whitfield. Og Wesley-brøvene røsten. Der prætgav ut for bønden, tårs det falt ikke til at han ble slett iver høver, ikke holdt, og slapp slett ikke prætga i de etablerade kyrkjen, og så fer han bare ut av Vattler. Og her kom han 200 folk og lortet etter honom. Og hver han prætga i. Og han røy heste. Inntil å være høgt i alfjersen. Han rige, en 30.000 mil, tar han da i. Hvis det forslag minst kjørt det. Og gang gå ut heimen og vil være godtøyre og det skal være folk mot. Hvers vegna, ta meg ikke tar grunn, kom ut fra i midtlen, tørra. Kom ut. Hvis du i midtlen, så du bare, ok, her er en tryggvand, her en tryggvand. Nei, kom ut fra i midtlen, ikke være i midtlen, kom ut. Kom på slurtheimen.
Come ye out from among them, kom ye ut fra I middelen torra, og være tid etskilt, sier hver Herren. Det sier han også med tetum plante. Den skittna nissa. Og nemmer ikke vi hin eurøyna lot, ikke nemmer vi at her. Ta dalkade. Ikke nemmer vi at her. Nemmer ikke vi hin eurøyna lot, og jeg vil takke møte til kun. Og jeg vil være til kun feir, til skulle være sinner, moiner og døtter, sier Herren allmåttu. Det samme stender i 4,5. Ja. Om såkallade brøver, men som falskbrøver, men som i middel til kristne, og halde avfram i synd, og ikke ville vende om. Hva sier det vi skulle gjøre av tøyr? 4,5, 12, 13. Til hvert har vi å gjøre døma tøyr østrum som utanfyrir. Døma ikke tid tøyr som innanfyrir, jo tøyr vi å gjøre. Hvis det halde avfram i synd. Men tøyr som utanfyrir dømer god. God dømer til utanfyrir, ikke vi til å gjøre. Tess vegna bøyne borstor tikkara mittlun ifra, borsi urtikkun, tikkara mittlun ifra. Det skulle ikke være okkara mittlun, det skulle karast ifra okkun, ur okkara mittu. Bøyne borstor tikkara mittlun ifra, han da vanda person, bøyn han borstor. Så at det er vi en høyla av allmenn kyrkja, det er ikke en kyrkja for ødl. Det er ikke Jesu Kristi kyrkja, som bare fevner ødl. Det er angant være. Jesu Kristi kyrkja som vi løser om her, sånn omkring 6, til en utskilder saunaver, og en høyla som god til å kalla. Tilsyn og dri tilsyn, til folk som hansara, til folk som høylav. Det høylav, så det frelst, så det vaskar Jesu blåi, ikke sprinklei og alt det der, og etter rundt av vaffel og bla bla bla, og religiøs. Det er ikke det mannast vi. Lær deg å skil hva Jesu Kristi kyrkja, og hva synagoga satans. Synagoga satans, ja, hva det Hvis Jesus Kristi kyrkja øyda, hvis det ikke øyda Jesus personliga, og kallar seg en kyrkja, så det ikke Jesu Kristi kyrkja. Hva kyrkja det så? Jeg tar kanskje sjálfur okne ut. Jeg var hva det